De norske kommentarene blir lest av Leif Stavik, og det neste programmet i denne serien kommer allerede i morgen klokken 17.15. Vår nye onsdagsserie Mot ukjent land starter om en halv time. Nå skal vi møte Toralf Maurstad og Kjell Bekkelund, som representerer to forskjellige kunstarter, nemlig teater og musikk. Men denne samtalen vil vise at disse to kunstartene har meget til felles.